hendelser i fokuset i dag? Det fokuset vårt stort sett hele tiden, herover i hvert fall. I hvert fall i vekstsesongen. Så det, i dag er det jo et enda større fokus enn det vi har ellers. Så det veldig morosamt at så mange har tatt turen hit, synes jeg. Fortell litt om arrangement Potato Scandinavia. Ja, det jo et arrangement som egentlig går på rundgang mellom Sverige og Finland og Norge. Og Norge hadde det for første gang i 2017. Da var det her på Grinnegarden. Så har det vært litt opphold på grunn av korona og litt forskjellig, og så fikk vi det igjen nå i 2022. Så tanken jo at dette skal gå nå på rundgang i mellom de tre landene. Og det vært veldig artig å arrangere dette nå på nytt. Det vært mange år uten noe store messer og uten så mye som skjer, og det veldig fint å komme i gang igjen, synes jeg. Så det bakgrunnen, så planen jo å samle alle. Både maskinfolka og potisfolka og forskere og landbruksrådgivinga og alle som har noe med potis å gjøre. Så vi kan komme i kontakt og prate rett og slett om potiser. Det et innholdsrikt program. Ja, det er ganske tett. Så vi har hatt litt av alt i dag. Vi har mye maskindemonstrasjoner av både høstere og jordarbeidingsutstyr. Så har vi fagforedrag. Noe av det har vært ute i felt og vi har vist frem potisen her. Her er det et gjørslingsfelt, eller så har vi veldig mye forskjellige sorter. Det er 46 sorter der til sammen. Nå har ikke alle de blitt vist frem, vi har ikke tid til det, men vi har vist frem de som kanskje er mest aktuelle for fremtiden. Da. Så det er veldig artig. Så har det vært fagforedrag inne og maskinutstilling både inndørs og utendørs og her ute i felt. Så det, her skjer det veldig mye fra morgen til kveld. Og Norsk Landbruksrådgivning er en av medarrangørene. Hvilken rolle er det dere har i denne sammenheng? Rollen vår er jo på en måte å knytte forskning til praksis og vise frem forsøksfelt, anlegge forsøksfelt, vise frem det og sørge for at det er fagforedrag og huke inn flinke folk til å si noe om forskning og om potis da, og dyrkningsteknikk. Så det er det vi i hovedsak har gjort her, pluss litt forskjellige andre ting også, da. Men mye av fokuset vårt går jo på forsøk. Så her er det anlagt ganske mange og ganske store forsøk for å vise frem i dag, da. Det er en stor andel av norsk potetproduksjon som foregår her i distriktet. Ja, vi har 10 000 mål årlig cirka med potiser i Grue kommune. Og det er omtrent tilsvarende i Åsnes kommune. Så til sammen så er jo Solør det største potisdistriktet vi har i Norge. Så det er veldig spennende å få lov til å jobbe som potisrådgiver i området her, da. Det er mye telefoner og det er høyt tempo hele sesongen. Vi er jo heldigvis mange som kan fordele jobben, men det er et veldig viktig distrikt for potisproduksjon. Det er helt klart, og det passer veldig bra med å legge det arrangementet hit, da. Rett og slett på grunn av det. Ja. Du er jo gårdbruker selv, og så er du fagansvarlig for potet. Ja, det er jeg. Ikke så mye potiser hjemme da, enda, kanskje en dag, men driver med ammekur selv. Og så jobber jeg som potisrådgiver på fulltid da i NLR Øst. Så dager blir i hvert fall noen under fulle. I potetproduksjon så er det jo store verdier som står på spill, og det har blitt veldig spesialisering. Det har blitt det, og det merker vi også når vi prater med dyrkere, at fokuset er veldig stort. Da. De som driver med potiser, det er ikke noe man driver med bare ved siden av. Det de driver med da, det er veldig profesjonelt. Men det er klart, innsatsfaktorer blir dyrere og dyrere for hvert år som går, virker det som. Og noen av sortene vi har er jo relativt krevende å dyrke i tillegg. Så det krever mye agronomisk, og ja, det er en stor risiko økonomisk. Og det er klart at da må man rett og slett spesialisere seg, og det er disse potisbøndene veldig gode på, da. De er ekstremt flinke til det de gjør. Og hva vil du si er høydepunktet her på arrangementet i år? Nei, jeg vet ikke helt, men ettersom hvordan jeg har sett folk gå her, da, så synes jeg kanskje at det ser ut som maskinen er veldig stort. Når maskinen går, og noen som går og durer, det er bøndene på, og det er veldig artig. Men ellers har vi hatt mange som har vært interessert i sortene, se litt hva som kanskje rører seg i fremtiden, og småpotisproduksjon også er veldig interessant, virker det som. Så får vi se hvordan det blir fremover. Tusen takk for et godt arrangement. Takk for det. Takk for at du kom.